Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg vet ikke helt hvordan lyset nå, på grunn av jeg seriøst bare bruker naturlig lys. Men jeg sitter her, og jeg hadde tenkt til å reagere på enda en ny episode av Camp 71. Camp 71? Så jeg hadde tenkt å reagere på en ny episode av Camp 71, og det her blir da episode 4, hvor vi fortsatt er på eggnippa. Skal jeg bare knyte den her litt, eller? Jeg vet ikke helt hvordan lyden blir, men det får bare bli. Det er ikke meningen, men jeg har ikke peiling på hvordan jeg gjør det her. Ja, i dag. Programmet sponses av Helly Hansen, Rema 1000 og Samsung. Det jeg er redd for er at jeg skal tråkke på en stein. Åh, hva skjedde der? Det jeg er redd for er at jeg skal tråkke på en stein som ikke ligger helt fast, og så sklir jeg, og så er jeg long gone. Vi befinner oss denne gangen i Byrkjelo, og deltakerne er i ferd med å bestige majestetiske eggenippa. Kjent for sin spisseformasjon om en topp som ruver 1338 meter over havet. Sjukehus! OMG! Let's go, motherfucker! Det er skjevlig. Jeg må ha litt tyggebalsam. Jeg har bare vondt i ryggen, liksom. Det er ikke noe digg. Ja, men jeg kødda ikke. Dette er faktisk farlig. Hva da? Dette, nei, det er ikke farlig. Jo, jeg er faktisk seriøst bløtt. Se hvor bløtt det er. Stig av meg her nede, så jeg holder på deg ordentlig. Du blir litt sånn svimmel når du klarer et høyt steg. Og når du kommer opp, så blir du sånn. Og så datter du nesten bak. Bare pass på hverandre. Se så bratt det er! Det er dritbratt. Hva skal vi? Du, vi må gå ferdig, mann. Ja, ok. Men altså, den har festet den, liksom. Det som med høyder at jeg har egentlig aldri vært sånn kjemperedd for høyder. Jeg tør å klatre opp stiger og alt sånn. Men når det blir sånn kjempehøyt, så jeg veldig sånn, tenk seg at dette nivået faktisk dør, liksom. Skal jeg gå her? Åh, Magnus er så nydelig person. Magnus og jeg ble jo som sagt veldig gode venner der inne. Jeg sier, best friends! Jeg vet ikke. Altså, jeg bare, han er så god tvers igjennom. Og jeg setter så pris på han. Og det er så jævlig synd at han bor så langt unna. Så det er 2 meter han skal drive og klatre, og det er jo helt sykt. Det er ikke en tur for nybegynnere det her. Altså, det er ganske heavy. Ikke tur for nybegynnere, er du veldig erfaren klatrer du? Jeg synes det er litt morsomt, og så er vi hele gjengen en haug med nybegynnere, liksom. Ja, ja. Ikke rett for heder. Ikke så mye. Jeg vet ikke hvorfor, det er egentlig litt sykt om jeg vil si, men jeg er bare ikke, ikke rett for å falle ut her, som egentlig. Helt enig med Jarl, jeg var ikke redd i det hele tatt. Ikke for høyder, ikke for å klatre, ikke for å dette ned, ikke for å dø. Jeg er liksom veldig lite redd for, ok? Jeg er veldig lite redd for ting. Det er få ting jeg er redd for, og jeg vet ikke hva jeg er redd for engang. Og det er litt sånn, det er litt rart, egentlig. Samme med Jarl, jeg var ikke redd i det hele tatt. Jeg tror ikke jeg var redd en gang på de etappene vi utførte. Ikke en eneste smule. Og det er veldig rart, fordi man burde jo kanskje kjenne litt på det, annet enn adrenalin, liksom. Snø kan man ikke stole på. Nei, nettopp! Nei! Se på klatrehjelta! På fjellhjelta si! Fytti faen. Ja, ja. Ja, jeg vet egentlig ikke hva forventningene mine er til denne turen her. Jeg tror det bare er det å liksom, du vet hvor du er ute og skal gå tur, ha på deg liksom turklær og bare I'm living life. Jeg har, liksom, jeg har vasket alle trusene mine. Så nå, hvis jeg plutselig tisser på meg, hvis jeg står med fjellknippet, så har jeg i hvert fall ekstra truser med meg. Åh, så taktisk. Jeg er så smart. Takk. Jeg tror jeg satset litt mer på humoren på den introduksjonen der enn det som faktisk er sant. Fordi selvfølgelig vet jo jeg at det ikke det beste, altså det aller beste er å ta med seg er jo ikke truser. Jeg hadde fint greit meg uten truser liksom. Så hvis det er noen som kommer til å reagere på det, så blir jeg sånn, Albo, du skjønner at jeg kødda deg for å liksom gjøre det litt fancy, men greit. Jeg har ikke gått
så mye tur, egentlig. Jeg den som alltid vil gå først, fordi at jeg mister motivasjonen hvis jeg går bakerst. Da det sånn... Alle går sånn foran meg, så ser jeg bare den her med rumpen på rommet mitt, og da gidder jeg ikke å gå. Egentlig veldig weird. Altså, jeg er veldig glad i å gå tur nå. Elsker å gå tur, og altså, jeg har alltid, alltid elsket å være ute. Ute liksom i naturen, og alltid satt pris på at vi har så fin og frisk natur i Norge da. Men jeg har ikke vært på sånne turopplegg som vi var på campsite igjen. Altså, når jeg har gått på ski og sånt, på Blefjell med familien, da går jeg bare først, for jeg hadde ikke lyst til å gå tur den da. Fordi jeg ville jo ikke gå tur når mamma og pappa sier du skal gå tur. Det gir jo ikke mening, jeg har jo ikke lyst til å gå tur når noen sier jeg skal gå tur. Det var liksom det, men etter Camp 71 så har jeg liksom blitt mye flinkere til å gå tur. Jeg vet ikke om det har noe med at jeg var med på Camp 71, eller om det bare er meg som har blitt mer voksen, jeg vet ikke. Men ja. Gleder meg bare til å se Norge, jeg tror det kommer til å være sykt mange fine opplevelser og bare ting som man setter pris på når man er der. For en introduksjon. Nå begynner det å bli... Den var ikke så lang. Horebratt. Ja, ja. Horebratt? Horebratt, som vi kaller det. Horebratt? Ah, jeg trodde vi kalte det for hestkukkbratt der. Det ser ut som at jeg blir redd på banninga. Jeg er sånn, kan vi gå der? Kan vi... Jævla horeregn. Det høyeste jeg har vært i hele mitt liv, det er toppetasjen på Nox, og det er to etasjer. Så det her... Det skal jævlig godt gjøres, Rikke, å ikke være høyere enn toppetasjen på Nox. Jeg tror leiligheten min er høyere enn toppetasjen på Nox. Ikke at jeg er på Nox så mye, det er et blæret utested, når du spør meg. Jeg har faktisk vært på Galdhøpiggen. Det er jeg jo. Jeg tror jeg sa det der, men det kan enda ikke komme. Men jeg har også vært på Galdhøpiggen, og det var første klasse på videregående da. Men det var faktisk veldig gøy, og fy faen, da var jeg så irritert på de andre gjengen min. Fordi det var så mange i den klassen som klaget. Skit den ute av seg. Og jeg bare, nei, jeg skal gå først. Komme meg opp på toppen og holde kjeft. Så var det jeg gjorde. Det er litt høyere enn det her. Men da var jeg litt yngre, da gikk jeg 7. klasse. Bleiskolen. Eneste turen jeg har tatt. Hvor høyt er Galdhøpiggen? 2469. 2469. Er Galdhøpiggen. Jeg tar på tekst, jeg hadde glemt jo. Helt glemt å ta på tekst. Se så fint det er, det er jo helt sykt. Skamkjente han ord. Hva faen? Du kan ikke mene at du skal klatre opp der. Så ble jeg litt uredd, eller går det bra? Jeg synes det er dritskummelt. Ja, jeg synes det er litt ekkelt. Så... Det der må være toppen. Nei! Skal vi... Nei, nå blir jeg faktisk sur. Nå blir jeg jævlig... Fuckings forbanna fordi at jeg er jævlig ny igjen! Jeg hadde trodd at vi hadde vært på toppen drit lenge da. Ja! Har du sett en liten lemmen som det der? En lille fisen av en liten tasse kommer opp og bare nei, nå ble jeg fucking sur! Greier ikke å ta meg seriøst en gang, vet du. Jeg ser jo bare ut som at jeg er 15 og resten av gjengen er 22. Blir litt sånn flau av å se på det fordi... Ja. Nei. Jeg har jo ikke blitt fremstilt, eller jeg har jo ikke blitt egentlig fått... De har jo ikke tatt med så mye av det jeg har sagt hittil. Så det var jo veldig gøy da, at de kommer med et brøl, når jeg endelig skal si noe. Et bratt godt stykke, og vi tenker at, ja, nå er vi på toppen! Det er sånn jo Tetris-spill, eller noe sånt. Det er faktisk det dummeste jeg har sagt. Det var jævlig bratt! Du... Jeg vet ikke om vi skal grine eller fly. Tenk sånn, vi har kommet så langt, og vi trodde... Ja, du skal opp, ikke tro på det, jeg skal faen... Tenk at vi har kommet så langt. Stod der som en gammel bestemor, og hør nå. Men en ting med meg, jeg er helt jævlig på å trøste, så hvis noen begynte å grine, så bare... Jeg er så jævlig til å trøste deg. En ting jeg synes er sykt og ukomfortabelt, og en annen ting, jeg vet ikke hvordan man gjør det. Jeg vet hvordan man gjør det, men jeg greier ikke å gjøre det. Å trøste noen, da blir jeg sånn, da blir jeg så jævlig klein, for jeg vet ikke helt om jeg gjør det riktig for den personen, og sånn og sånn og sånn. Jeg synes bare det er helt jævlig enkelt. Takk, jeg husker jeg er på pokkerne, som vanlig. Vi tar det med et smil nå. Det er bare et lite stykke igjen. Alle har gjort en dritbra jobb. Nå er det jo bare legit rett der.
Samlet skummelt, samlet kald, whatever. Så vi opp der, og så vi ferdig. Ja, han faktisk sykt flink til å motivere folk, og det setter jeg ham veldig høyt for, fordi det ikke så lett å... Altså, det ganske tungt å sitte og motivere andre når du sliten selv, men samtidig så bare heier han folk opp, og det var veldig deilig da. Han var en skikkelig sånn trygghet i gruppa egentlig. Han var den der pappaen som alltid visste svaret og alltid var der for å ta deg imot. Du vet, han er liksom bare trygg å være rundt, og det... Og Jarl og jeg er ganske like på mange ting også, så det var veldig deilig at vi kunne på en måte dele den introverte delen av oss sammen. Dere kommer til å klare det, for nå er toppen i sikte. 1338 meter over havet nærmer seg. Veldig smart at Sander går sist med to sekker, liksom. Se på det der. Det tok lang tid, altså. Det er så jævlig. Word. Fy faen. Den her fikk akutt sting. Oi. Lille tuppegøri nedi der. For det steilige. Kom, Magnus! Søk ny, folkens. Ta meg ned og vitt. Her! Hva er det du kjører til deg her? Fortes! Du er et nytt info, brønner. Velkommen til Tops. Dere befinner dere nå på 1338 meter over havet og ser utover Burkjello. Når det er nok utsikt, kan dere følge rødmerkningen ned igjen. Og tilbake til camp. Jeg kjemper sånn at alle... Vi er så flokke mennesker. Gi meg et jubelrop da! Det er så teit. Herregud, det her er helt sjukt. Det er kult. Du kan ikke det nå. Det var... Camp 71. Hva er det på? Bra jobba. Du kan ha stått av deg selv. Eggenipa, kjekk. Da er det bare den gøyale delen i... Åh, det er ikke noe jævla gøyale del å gå ned den der. Det tok jo nesten... Jeg føler det tok lengre tid å gå ned enn det gjorde å gå opp. Fordi det var så jævlig mye lengre å gå. Fordi vi måtte jo gå rundt hele og så ned i bukta der. Men den andre gangen så gikk vi jo bare rett opp liksom. Og det var så slitsomt. Det var så mye... Altså, jeg hadde så jævlig vondt i beina. Og det å tråkke nedover på steiner og kvister og all skit. Og skli i snøen og sånt. Det var drittungt. Jeg tenkte egentlig bare på å komme opp på toppen. Og så merket jeg det at når vi begynte å gå så ble jeg... Altså, da var jeg så forbanna. Jeg var så sliten. Jeg ville bare hjem. Er det bare den gøya delen? Ja, skikkelig gøya. Det er veldig tungt i knærne å gå ned, det er faktisk sant. Wow, wow, wow. Ja, det er så jævlig fjern. Hvordan går det? Nei, ikke. Hva? Nei. Jeg tror ikke det er så lenge igjen nå. Jo da, jævlig lenge faktisk. Skikkelig. Det er veldig grisig. Nå skal det gi seg rabbel. Word. Der også. Det var langt å gå. Ble dritvåt i føttene. Deltakerne her nede fra fjellet. Nå gjenstår kun én transportetappe tilbake til camp. Oh. Så jævlig langt. Jeg gir meg camp. Slepp meg. Se bilen. Men den er jo dritlangt unna. Har du gått? Fy faen. Det var så langt! Det er faktisk så langt. Det er det eneste jeg ser. Og jeg ser Gud, Jesus, alt. Åja. Nei, men dere kan gi dere kjærlighet. Det er skikkelig troende over snakken. Ja, hvis vi går nærmere, kanskje vi tar det. Flinke hele gjengen.
Ja, vi ikke ferdig enda, Sander. Det er jo sånn at vi er ferdig nå. Det er jo ikke det. Så å si ferdig, kyss meg ræva. Ok. May I have the honor? Så det er kråkeboller på hodet. Velkommen i mål og til camp. Etter hver etappe vil det bli utdelt en bestemannspremie som har en verdi på 3 poeng. En påskjønnelse til den som har gjort en ekstra innsats på denne etappen. Dere skal nå sammen bli enige om hvem av dere som fortjener den i dag. I dag? Det står mellom 2 personer, og det er Isabelle og Sande. Men for meg, det var jævlig tøtt når du stod der. Men det gjorde vi alle. Når Sander og Isabelle ble nevnt, var at Sander skulle få den. Fordi at jeg synes ikke Isabelle har fortjent den i det hele tatt. Jeg synes bare det blir feil hvis at folk skal bære lasten hennes på hver etappe, og hun ikke får kjent på hvordan det er å faktisk bære den sekken og føle sånn som vi gjør det. Jeg synes helt av året du kommer inn her, og bare tar begge sekkene med en gang og bærer hele veien over, og det er helt sykt det du gjør. Kødden av en person gjorde det bare for å få poeng. Det var jo det han sa, ellers så bare spiller han for TV, altså. Så kaller du en dritt? Nei, ingenting. Jeg tror jeg var besten her. Men da får du det da! Ja. Sander! Yeah! Nå ligger jeg på siste plass, nei! Bestemannspremien i dag, den smakte godt, og ja, altså, jeg så den jo komme. Jeg har absolutt tenkt å vinne hele greia. Og jeg skal få kjøre. Vil vinnerviljen til Sander holde seg gjennom uka? Vil de finne lavvoen i mørket, og vil deltakerne for alltid feire brander med oi! Så det her er da episode 4, og jeg vil si at jeg er mye mer fornøyd med den episoden. Nei, jeg har fått masse meldinger om at hvorfor sier du ikke noe, hvorfor er du ikke med? Og jeg sier masse, men det er ikke jeg som sitter og klipper det programmet her, så jeg kan ikke akkurat bestemme hvem som skal klippe hva hvem skal si. Men også er jeg ikke en person heller, som sagt, som liker å avbryte folk og drive og prate i munnen på hverandre. Jeg liker bare å vente til det er min tur til å prate. Bare fordi at jeg vil ikke tråkke folk på tærne, jeg vil ikke ta mye plass, og jeg føler ikke jeg absolutt ikke gjør det heller. Men som dere ser, så går det allerede bedre på den andre, altså det her er jo andre etappen, så det betyr jo bare at det er teknisk sett den andre dagen der inne, som betyr at jeg allerede har begynt å løsne meg litt. Så du kan jo bare gå en vei herfra, og det er straka veien til utadvent. Jeg er utadvent selv om jeg er introvert. Det er 2 forskjellige ting, de har ingenting med hverandre å gjøre. Men jeg må bare bli kjent med folk litt først før jeg begynner å prate og skrike og hoie og hoppe. Jeg gleder meg ekstremt til episode 5 og 6, for der, der padler Magnus og jeg, og det blir så gøy. Vi hadde det så jævlig gøy, liksom. Så, da er det ikke noe annet å si enn at jeg håper dere likte videoen, og hvis dere likte den, så er det bare å gi den en thumbs up, og husk å abonnere på kanalen, det er helt gratis, og det støtter både meg som YouTuber, og så er det en fordel for dere, så dere får med dere videoene. Da vil jeg bare si tusen takk for å se på videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!